hvitfisk, jordskokk og grønnkål. Hvitfisk kan jo være så mangt. I dag har jeg brukt en piggvar. Det synes jeg helt fantastisk, men du kan også bruke torsk, du kan bruke sei, du kan bruke lyr, du kan bruke lange, du kan bruke kveite. Alle dem vil fungere veldig godt til den retten her. Her har jeg kokt jordskokken. Den har jeg kokt til den blir helt mør. Jeg velger å rive opp jordskokken i stedet for å kutte den. Og grunnen til det er for at den skal bli litt sånn røff i kantene, sånn at du får den skikkelig crispy og god etterpå når vi skal steke den. Grønnkålen den har jeg vasket, og så river jeg den opp i parslige serveringsbiter. Men jeg tar ikke med stilken, den jeg har. Har litt olje i panna, en nøytral olje funker veldig bra. Så legger jeg jordskokken med kjøttsiden ned i panna. Tilbake til det vi snakket om, crispiness. Da blir de digg. Mens jeg steker, tar jeg mandlene. Sjekker også litt i panna underveis, sånn at de ikke blir for godt stekt. Så kutter jeg mandlene. Chopper dem litt sånn litt fint, men samtidig ikke helt til mel. Har jeg litt smør sammen med jordskokken. Og da går grønnkålen også i panna. Den trenger ikke å steke så veldig lenge. Den kan være med i et lite minutt, mens jordskokken også blir stekt ferdig. Og når de er ferdige, så legger jeg dem over i en bolle. Sånn at jeg kan begynne på neste prosjekt i stekepanna. Da begynner mandlene å bli fint kuttet. Jeg vil også ha litt gressløk i sausen min, så jeg kutter den i fine ringer. Så har jeg litt olje i panna. Og i med piggvaren. I en panna her nå, så skal vi også lage sausen etterpå. Så nå er det bare å følge med. Steke fisken på medium pluss til høy temperatur. Mens den ligger i panna, så kutter jeg ut en bit sitron. Den skal vi ha i sausen etterpå. Snur på fisken. Du ser du har fått en fin stekeskorpe. Og da har jeg litt smør. Steketiden her vil jo avhenge fra hvilken fiskesort du har, og tykkelsen på filetene. Øse over med deilig smør. Og i panna her nå så har jeg mandlene. De lar jeg riste litt i det brune smøret. Se der, ser ikke godt ut. Har mandelsmøret over i en kasserolle. Har i den finkutta gressløken. Så skal vi ha litt sitronsaft. Og grunnen til det er at du skal få en litt friskere og bedre saus. Så det er viktig å smake. Altid smake på det man lager. Så har jeg litt ørretrogn. Det gir en deilig tekstur til retten. I tillegg til at det ser veldig fint ut. Så over til det artige. Anretning. Tar jeg jordskokken og grønnkålen. Grønnkålen har nesten begynt å bli litt crispy, for den har vært deilig stekt i panna. Så tar jeg piggvaren. Legg den på en passelig plass på tallerken. Legg på litt ertespira. Så bare frelser vi fisken med deilige nøttesmøret. Og der har du stekt piggvar, jordskokk og grønnkål. Velbekomme!